Velkommen. Sett deg ned, er du snill. Du er nå ferdig med testen. Vi skal nå gå gjennom de siste dokumentene, og det siste testen her. Vi sendte deg inn i fasiliteten 83X. Vi må si at dine handlinger her, de er ikke optimistiske for dette selskapet. Du har vist deg på flere anledninger, du avslørte din identitet, og du ga vekk sårbar informasjon til fienden. Dette her er ikke noe en dette firma kan tolerere. Ja, du klarte oppdraget til slutt, men fienden vet nå mer om oss enn de burde gjort. Så utifra det siste dokumentet her, hvor du har vist deg flere ganger, du tok skade og vi måtte bruke ressurser på å helbrede dine sår, så kan vi ikke anbefale deg at du jobber i vårt firma. Beklager dette, og selvfølgelig, vi kommer til å kondolere til din familie og gi dem stønad for din innsats her. Hello! Velkommen igjen til den siste delen av din utprøvelse. Her skal du lære deg å infiltrere dette fasiliteten her, 83X, og du må vise dine ferdigheter og flink du er. Vel, ikke helt. Uansett, velkommen til brettspillet taket, altså. Det er litt mindre død her i virkeligheten enn det er i det spillet her. I det spillet her så har du to lag. Det er litt en mot alle, kan du si. Den ene skal prøve å infiltrere den fabrikken her, og skade eller sabotere eller hente informasjon, litt så avhengig av hvordan du ser det. Mens resten av spilleren skal da prøve å finne vedkommende og stoppe han. Det kan ligne litt på Scotland Yard i prinsippet. Og ja, det er det. Du har en spiller som bruker ark her, som viser da hvor det kartet her er. Og bruker arket her på å notere hvor han går i fabrikken. Mens de andre må da bruke sine ferdigheter til å finne ut hvor i fabrikken vedkommende er, og stoppe vedkommende. Velkommen, jeg ønsker å gå inn på visse områder her, og aktivere eller hente informasjon, eller sabotere litt, en avhengig av hva du føler for. Og han skal gå inn på tre plasser, stoppe de, og komme seg ut igjen derfra. Og det må skje før han blir fanget og drept. Og det er ganske så vanskelig. Så ja, det er litt Scotland Yard, for det. De andre vet ikke hvordan han beveger seg. De må bare kun gå ut fra informasjonen hvor de tror han er hen. Og det er mange måter å snike seg under på, og det er mange måter å få oppdage denne agenten på også. Så agenten er den som skal inn her og infiltrere, og du har da hunters som skal stoppe agenten. De jakter da etter agenten. Så det er røde laget mot det blå laget. Hvem er snill? Det bryr meg ikke om. Selvfølgelig alt de som er snill. Samme som laget er på. Hvordan funker det? I begynnelsen så må en spiller velge å være en rød. Det røde laget. Så en spiller kommer da til å bruke denne notatblokka her til å snike seg inn i fabrikken og vinne, rett og slett. Så den kan velge mellom The Orangutan, han kan da ha ekstra liv, eller Blue Jay, som kan hekke fra avstand, eller Spider, som er vanskelig å treffe fordi det er så mye bevegelige deler, eller Cobra, som faktisk prøver å bli funnet, så han kan stønne disse hunters. Men først skal da blå laget velge. De kan da velge The Gun, som kan da stå og skyte ned en bane, bare for å beskytte den banen, eller bare skyte bedre. Vi har The Beast, som kan lukte Edmund her i nærheten. Veldig nyttig. Eller The Prophet, som kan si, jeg spør, ok, agenten var her for 200 siden. Også nyttig ting å si. Og i tillegg så vet han at i neste runde så kommer de til å hacke en terminal. Vi må skynde oss. Også til slutt har vi The Puppet, som kan styre bilen og bruke dens egenskap uten å være i bilen. Det er jo fantastisk. Så dette er de 8 karakterene vi har å velge blant. Og først skal det blå laget velge. Si de velger The Beast og The Gun. Ja, litt uheldig at The Beast faller over hele tiden på det rette på han med litt varm og sånt, men han går tilbake igjen. Så det er litt dumt. Men det, sånn er det bare. Uansett, da har vi to stykk hvis det er tremannsspill. Og nå kan det røde laget velge hvilken agent de skal sende inn. Så de kan godt velge, skal vi se, Cobra. Cobra er fin, for det, hvis The Beast kommer inn på Cobra, så blir han stemmet. Men det røde laget vil helst ikke bli oppdaget. Så for å hjelpe seg, det røde laget altså, så har de med seg utstyr å komme inn med. Og det er ganske så nyttig utstyr. Det blå laget vet selvfølgelig ikke hvilken agent som er valgt. Dette er veldig viktig, for agentene er veldig forskjellige. Og det å ikke vite den informasjonen, det er noe agenten kan spille på underveis og prøve å bløffe og dobbeltbløffe og sånt nå. En annen ting som er viktig, det er utstyret. Noe utstyr er spesifikt for den agenten det gjelder.
I tilfellet her så har du agenten som kan da prøve å stønne en hunter. Eller den her, hvor hunteren er vanskelig å bli truffet, han unnviker med skudd. Så den her da, holder decoy. Med de kortene her, så må de si at når du bruker det kortet her, du blir stønnet. Men holder decoy, da trenger ikke agenten å si at de bruker et kort engang. De bare jukser og flytter den siste sette markøren et annet sted. Jeg kommer tilbake til den. Veldig nyttig å ha. Og så har du den her, som stønner folk i området. Dette er veldig spesifikt for den agenten som er valgt, og det at hunteren ikke vet hvilken som er valgt, da vet de heller ikke hva slags egenskap de har. Og så har du andre kort som ikke er spesifikke for agenten som er valgt, sånn som Stealth Field. Her kan du da snike deg forbi en agent, eller en hunter, uten å bli sett. Veldig kjekt. Men du må si at du bruker et kort. Eller den her, du sender inn adrenalinskudd, og du kan løpe ekstra langt, og du bare sier at du bruker et kort. Her så må du vise kortet, og du legger inn en sånn røykegranat for å gjøre det vanskelig for de å se det, men da avslører litt på en måte at du har brukt et kort, og hvor du kanskje kan gå. Så har du flashbang, som blender agenter som er i nærheten, hunters som er i nærheten, og de kan ikke se deg de heller. Sjekke kortet her. Det du trenger utenom i spillet her, det er en pen eller blyant, for det følger ikke med i spillet. Så skaff det, og så er du klar til å spille Spectre Ops. Så, agenten, han begynner alltid her på N1, og hunters, de begynner i bilen her, som er markert på kartet, og der sitter de inne i bilen, tut tut. Så, først skal agenten begynne. Han begynner alltid på N1. Og da, se på tallert på notisblokken min, N1. Jeg trenger ikke å se på kartet nesten, vet du. N1. Og da kan jeg bevege meg 4 skritt i diagonal og ortogonal retning. Og så noterer jeg bare ned hvor jeg er på neste tur. Jeg kan gå dit, eller jeg kan stå stille, men det er skummelt. Etter jeg er ferdig, så sier jeg bare at, ok, jeg vil trekke mitt. Da har jeg selvfølgelig en sånn skjerm av noe, så jeg skjuler blokken min. Og sånn at jeg ikke kan se hvor jeg noterer her. Så det er viktig å ikke se for mye på kartet heller, men det er vanskelig å vite hva de ser på. Ok, nå kan hunterne gjøre. Så de har da muligheten til å bevege seg 4 felt de også, men de har også egne egenskaper. Så må flytte bilen. Så de kan flytte langs motorveien her, opp hit, og prøve å skynde seg opp, for de vet at agenten her er et sted. Men hvor, hvilken side, det vet jeg ikke. Så hopper de ut av bilen. Hopp. Og nå kan de da se helt bort dit. Så tingene, i spillet her, så kan hunters, de kan se agenten hvis de stopper og kan se den. Ok, jeg kommer til å bruke en figur nå, selv om jeg ikke gjør det i virkeligheten selvfølgelig. Så jeg går 1, 2, 3, 4, noterer det på arket mitt. Så står det en hunter der. Hunteren går da 1, 2, 3, 4 for å dekke dette området. Så hunteren, han gikk rett forbi meg, men han så meg ikke, for han var så fokusert på det han gjorde, og du kan se for deg at det egentlig skjer i samtid, så det blir sånn der 1, 2, 3, 4 på en måte, ja, vanskelig å simulere det, men for at hunteren skal se meg, så må de stoppe med line of sight. Så hvis hunteren hadde stoppet der, eller der, eller der, da må jeg avsløre meg, crap, du fant meg, og da viser de også hvilken figur jeg er, og de kan skyte på meg. Men hvis han stopper der, så ser han meg ikke. Hæ? Han står jo rett ved siden da, ja. Men huntere kan ikke se i diagonalt. De kan kun se i rette linjer, frem til de møter noe, en vegg. Men de kan ikke se meg her. Så akkurat nå står jeg kjempefarlig til, men samtidig trygt, for de ser meg ikke. Jeg blander veldig med å si hunter og agent i spillet her, men bare prøv å huske at agenten er den røde, og hunters er de blå, som skal jakte etter agenten. Bare, jeg vet ikke hvorfor jeg sier det, bare litt vanskelig å styre det. Så hunters har veldig vanskelig for oss kunne spotte agenten, og agenten har mange gjemmesteder. Men så kommer ulven og sier, er du nær den her? Og den kan lukte i 4 skritt rundt seg. Og da sier agenten, nei. Det sier at agenten har ikke kommet ned hit, den er kanskje der og kanskje der. Så akkurat nå er det helt brukelig, for agenten kan umulig komme ned dit på så kort tid. Men det er skummelt å ha en som lukter, og den her kan stå og snipe ned hit, så sier at agenten gikk ned hit da, så står han og sniper fremdeles, og så går han dit, står han sniper fremdeles. Så hvis jeg krysser nå, så sier gunneren, jeg skyder på deg! Ok. Ellers, hvis han ikke står og sikter, bare står og ser, så sier jeg på min tur, ok, du så meg sist der. Oi. Ok, da vet begge de to at jeg gikk ned den veien. Og da kommer det gøy, vet du. Hvis jeg er Blue Jay, så kan jeg være så utspekulert og si at jeg gikk egentlig over her. Så egentlig skulle den ha vært der. Men jeg brukte min holodecoy og sier at den var
der i stedet for. Så nå går de helt bort hit, prøver å finne meg, men se, går bort hit og gjør akkurat det jeg vil. Og så sorter han, er du her? Nei! Crap! Og så må jeg tilbake igjen. Ah! Veldig sånn katt og mus. Og i bilen så kan de da prøve å skanne etter meg med en sånn radar. Og da sier de, ok, hvor er du hen? Hvis jeg da beveger meg langt nok, så vil bilen kunne skanne meg, og da må jeg svare hvor jeg er i forhold til hvor bilen står på kartet. Altså nå, hvis jeg står der, så er jeg da nordvest for bilen, og da sier jeg nordvest, hvis jeg beveger meg langt nok. Sier jeg bare beveger meg ett felt, og spør de, hvor er du hen med skanninga? Nei, du ser ingenting. Det er så mange muligheter i spillet her, og det er så spennende å være den agenten. Jeg digger å være agenten, og det er utrolig spennende å være hunter også, fordi du sitter og snakker sammen, hvordan er det her, hvordan er det der, og prøver å bruke hva slags egenskaper. Ok, jeg går bort hit og lukter, eller jeg løper bort hit og prøver å angripe, eller ok, jeg går bort hit og holder utkikk på den og den, nå kan den ikke komme ut herfra, og så plutselig så kommer det en flashbang eller noe, eller en sånn markør, som sier at ok, du så meg sist. Der. Altså, det er så mye aktivitet som skjer på brettet, tross at det er veldig lite på brettet. Men agenten skal da snike seg inn og aktivere disse fire, eller tre av disse fire områdene, og de bestemmes da tilfeldig ved terningkast. Så er det sånn område 1, område 2, område 3, område 4, og så er det litt forskjellige posisjoner som kommer der og der. Så det er hans oppdrag å gå bort og aktivere tre av disse. Men med en gang han gjør det, så vet du, ok, du er jo der, så stormer de bort dit og prøver å fange meg inn, og prøver å finne meg og skade meg. Og skade, det skjer med angrep og terningkast, ikke to terninger, men én, avhengig av hvor langt innen det er. Så det er så mye spennende som skjer i spillet her. Spectre Ops er fullt av bluffing og dobbluffing og spenning. Jeg foretrekker veldig godt å være agenten, for det er så gøy å prøve å snike seg rundt og utmanøvrere fienden og så spennende, mens andre ikke vil være den rollen i det hele tatt. De var bare, nei, jeg vil bare spille Hunter, jeg prøver å finne det, jeg tør ikke å gi meg svette. Det er virkelig spennende spill her, for det er så intenst og trangt, og det er så mye som skal skje, og du hører på en måte hvordan de hunterne tenker og samarbeider og sånn. Ja, men si at han brukte det og går der, så peker de rett på det feltet du står på. Der tror jeg de er, tror de at du er, og så gjør de noe annet. Det er så spennende å sitte der som agenten og vite alt, mens å høre på disse teoriene til hunter og sånn. Men, der har du et problem allerede nå. Dette er jo et sånn lagspill. Hvis hunteren har en spiller som tar kontrollen, så vil det ødelegge spillet for alle. Det er såkalt alpha player, som det heter. Det er at en spiller tar kontrollen og bestemmer alt. Og hvis det skjer, så merker du at ok, nå er egentlig tomannsspill, og de andre bare ser på og er enige med den spilleren. Så det er veldig fort at noen kan ta helt kontroll i spillet her, og hvis sier det er en sånn spiller i gruppa, så bør den spilleren være agenten, for da har de full kontroll, og ingen å overkjøre, sånn sett. Det er viktig her at alle spillerne får lov til å gjøre sitt. Det er en liten sånn svakhet i spillet også. Si at du er roboten, for eksempel, og skal holde utkikk, og så vet du at, ok, jeg har lyst til å gjøre noe, men det logiske det er bare å stå stille og holde utkikk. Og det er jo litt kjedelig å bare stå stille. Ok, jeg står stille en runde her. Det er ikke det jeg har lyst til å gjøre, men det er det som er det logiske å gjøre for å stoppe agenten til å gjøre sitt. Og det er mange sånne situasjoner hvor du på en måte ikke gjør noen ting, bare for å sikre et område. Og det er nødvendig, men det er ikke så veldig spennende. Men det er sånn småting egentlig, for når først ting skjer, så skjer det kjempe, spennende, merkelig setning å si. Men det er utrolig gøy å spille det, bare pass på at ikke har en sånn alpha player som spiller Hunters. Men, hvordan er det med flere spillere? Da er det jo flere agenter på Hunters på kartet, ikke sant? Og det er jo vanskelig for agenten. Yes, det er det. Men da tar vi vekk alle disse markørene her, som sier at her skal det hackes. Og i stedet for, så gjøres dette bak arket her, noteres bak arket hvor de skal ligge hen, men Huntersen vet ikke hvilket terminal det er. Så der har du på en måte en sånn buffersone for agenten. De vet hvor de skal, men de vet ikke Hunters. I tillegg så har agenten litt mer liv og litt mer utstyr med seg, for å kompensere for at det er flere agenter, og det funker veldig bra. Med enda flere spillere så introduserer vi en traitor-mekanisme. Så en av Hunteren er faktisk med på laget til agenten. Så agenten sniker seg forbi Hunteren, og så spør de, har vi sett deg denne runden her? Nei, jeg så ingenting, jeg. Jeg så ikke at han løp forbi der. Nope, gjør ikke det. Så vi har liksom en traitor, en skjult traitor da, som
må prøve å hjelpe agenten uten å bli avslørt for mye. Altså, det er kjekt det også. Det er mye bra i det spillet her. Det er så lite komponenter, det er kjempelett å lære, og det er så mye spenning å finne. Så Spectre Ops er absolutt en anbefaling for meg, særlig hvis du liker sånn her skjult bevegelse, og at en mot alle, og ja, du kan spille en mot en, veldig bra spill, bare spille med to agenter i stedet for. Ja, ok, veldig bra spill. Absolutt anbefales. Ok, takk for at du så på denne episoden av Brettspillet Takas. Jeg håper å se den i neste episode. Så, inntil videre, så ses vi.